Dagsnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Det her jeg bor nå. Hey Susie Q, do you want to be in my movie? Ja, det så noe riktig bra ut, Sigurd. På stranden og greier. Ja, det er en fine tirsdag, ser det ut til. I går så startet dagen med litt skyer, men det ble en nydelig dag. I dag skal det bli enda bedre, og i morgen skal det bli enda bedre, og i overmorgen skal det bli enda bedre. Og så skal det bli enda bedre. Og så skal det bli enda bedre. Og vet du, etter det, så skal det bli enda bedre. Men dagen etter det, skal det helt like dagen i forveien. Så det vil ikke stige inn i fremtiden, det vil ikke det. Bobil i gata igjen, hyggelig. Jeg håper turisten får en fin dag i Merin. Det ser sånn ut. Og temperaturen skal som sagt stige. Men nå må vi stoppe Grieg. Det er ikke helt passet. Stopp, Grieg. For jeg tenkte at jeg skulle synge Anarkistenes lov. Den er ganske kort og grei. Den er sånn. Du skal ikke tyste andre, du skal være grei og snill. Og for øvrig kan du gjøre hva du vil. Ja. Jeg påroper meg den femte. Jeg går og setter over til Ville Vesten. Langt der vest ved Santa Fe. God mordbrann! Godt folk. Altså, nå... Nå er New Mexico et fint sted å være, altså. Åh. Jeg skulle til å si ikke en sky, men jeg ser en bitteliten sky borti Olantivold, ja. Men sånn i det store det hele, så vil jeg betrakte dette her som skyfritt, stille. Ja, da ser jeg jo det kommer røyk ut av pipene til folk, så direkte varmt er det jo ikke. Synes jeg så litt sånn frost på drikkevannet til høns og gjess og sånt. Men det var ikke lenge. Så, ja, og i dag, det blir ikke mye fra meg i dag, for jeg har... Jeg skjønner at det høres ut som en reinspikket løgn, men jeg har faktisk litt små ting jeg må gjøre. Men jeg synes Arel i går mente at jeg hadde inkriminert meg selv i denne her mordbrannsaken. Men jeg mener nei, det har jeg vel ikke gjort. Jeg mener på tross av at jeg har intim... kunnskap om hendelsesforløpet, så det ligger vel ikke noe inkriminerende i det. Og dessuten så var det jo ikke noen forsøk på mordbrann, så akkurat det er jo bare, jeg vet ikke hvem som fant på det. Og dessuten, altså, politiet hadde jo ikke snakket med meg engang. Jeg mener, hvis det var noen som trodde at jeg hadde noe med dette å gjøre, så hadde de vel i det minste prøvd å
høre med meg om jeg visste noe. Og det hadde jeg jo sikkert kunnet fortelle dem at jeg visste noe om det, men... Så nei da. Og Reder på felgen, han lurte på om jeg ikke kunne lage en video om hvordan en klarte å få denne pakken opp i postkassen uten at de der to... Så bildeløy ut med det, bare fordi det skinner så uten i ruten. Ja. Om jeg kunne lage en video om det trikset der med å få det opp i postkassen, ja, uten at glycerin ble blandet med kaliumpergenaten. Jo da, det skal jeg gjøre. En av dagene. Men som sagt, ikke i dag. Jeg hadde bare lyst til å vise hvor sabla fint vær med omsider har fått. Så med det så... Så jeg bare... Ha en fin dag der dere er, og så... snakkes vi igjen snart. Juhu! Langt der vest, ved Santa Fe. God morgen, her er været fra Strømmen. Ja, i dag så blir det sol hele dagen. Det er ikke en sky på himmelen, skal det være. Det kommer til å være rundt 5 plussgrader. Og nattemperaturen ligger på ca. 3 minus. Men nå kommer det bli mildere fremover både dag og natt, så det er jo bra. Vinden kommer ligge på rundt 2-3 meter i sekund. Og det er ikke så galt det. Til å være her, og ja, solen skal jo være hele dagen, så den går og legger seg her fra Strømmen ca. 18-27 i dag. Så, det er tidlig til sengs. Han gleder seg sikkert i sommer, så han får være lenge oppe. Men ellers så går det jo greit her. Ha en riktig god dag. Tilbake til deg, Karin. Ja, takk, Ove. Her før vi startet med dagens kaffeblogg, så tenkte jeg at jeg ville melde Merida på i værkonkurransen i dag. Vet du, i går, vet du, da var det litt skyere om morgenen. Men det er det ikke i dag. Så nå får solen jobbe helt ifra morgenen. Det er litt kalde netter. Men i dag har jeg en følelse av at det kan bli min første dag i shorts. Og det er jo ikke så verst. Jeg tror det kan skje i dag. Ja, velkommen til en ny kaffeblogg. En tirsdagskaffeblogg som står i solens tegn. I dag så blir det sol hele dagen. Og det gjør det hvis det over hele linjen. Det er sjeldent. Ja, i dag så får vi jo kjempevær her også. Det er så godt å få godt vær. Vi har hatt en alt for kalde, triste, lange vinter. Kanskje vi har kjøpt vår siste gassbeholder? Nei, vi har jo ikke det da, for vi har jo bobil og trenger gass i den. Til koking, først og fremst. Vi har noen gassovn igjen også, og det lurte jeg Reodo på felgen på. For lenge siden, hvordan det gikk han. Vet du, det er systemet for det, vet du, det er ganske vanlig med gassovn i bil. Men selvfølgelig, du er inne på noen ting, det må være ventilasjon. Nei, opprinnelig så var jo bilen vår til og med utstyrt med pipe til den gamle gassovnen, så... Nei, det var...
De tenker på sånt når de installerer. Så den kan brenne hele døgnet uten at det blir noe brann ut av det da. Brann, ja. Vet du at jeg har hørt litt på nyheter i dag, og jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg velger vel egentlig ikke å si noen ting om det. Ja, jeg tror det det beste. Kan du bare begynne å spekulere litt, vet du, så er det jo i gang. Nei, han... De snakker sånn om korrupsjon og sånt, at som om det var noe nytt. Det er noe vi har visst opp alltid med, som har jobbet som kontorbud i det offentlige. Vi var jo kontorbud både for fylkesmann og fylkesrådmann. Så jeg har... Og det betyr jo også at de trødde jo rundt på alle de kommunale kontorene også, altså opp hos rette mann i rette dalen og sånt, altså så... Jeg ble jo kjent med dem. Og de var, det var mange kjekke. Og... ja, nei, vi skal ikke snakke om det. Vi skal snakke om virkelig kriminalitet i dag. Vi skal snakke om mordbrann. Ja, hvordan kan jeg le av mordbrann? Nei, det er ikke noe å le av mordbrann. Det er bare det som er så absurd at jeg har blitt dømt for det. Forsøk på mordbrann. Det mest absurde er at den dommen jeg har fått, det er 3 måneders betinget fengsel, pluss en bot for forsøk på mordbrann. Så liksom, står det i forhold til den alvorlige tiltalen? Nei, det er noe galt med norsk rettsvesen, det er det. Men jeg må jo fortelle historien sånn at alle kan forstå den. Det skjedde i de dager at det var en kjerne på 3 svindlere, pluss en del utro medarbeidere, som tok knekken på radiostasjonen, som både meg og Knut og noen andre gode mennesker hadde satsa veldig mye penger og ikke minst arbeid på å drive. De andre, de svindlerne, de trodde at de skulle bli millionærer første uke, så de begynte jo også å steppe pengene i egen lomme, så når regningene skulle betales, så var det ikke noe å betale med. Altså, de lønnsutbetalte lønninger til seg selv, rett og slett, altså disse svindlerne. Det var ingen som hadde godkjent at det skulle utbetales lønninger, altså, ærlig talt. Starter du et firma, så skal du være idealist, du skal ikke ha lønninger, altså. Og de utbetalte lønninger til seg selv, uten at noen visste det, ærlig talt, altså. Og spesielt en, la meg bare kalle han for Thor, for han heter tilfeldigvis det. Man kan jo kalle han spade for en spade. Han må jo se seg være hovedansvarlig, det var han som ledde hele den der svindelaksjonen. De planla det jo helt ifra begynnelsen, nå har jeg funnet det. Altså faktisk før vi begynte sendingen så var dette planlagt. Vi lot oss lure, og det var derfor vi reagerte så voldsomt også. Altså på folk som egentlig stolte på. Altså jeg har jo fortalt tidligere at Bjørnar var egentlig ingen veldig god kamerat der, men han var ikke det, men han kom og spurte om jeg ville være med på dette prosjektet. Og jeg sa ja, og jeg har jo fortalt hvordan jeg ville starte det på det prosjektet. Det har jeg ikke lyst til å fortelle om igjen, for da blir det bare at jeg forteller alt om igjen og kommer ikke videre. Så jeg sier nei, kanskje gjør det sånn, jeg kom med et forslag til hvordan det kunne gjøres, og det var det som søknaden om konsesjonen til å drive RFM ble fundert på. Det var faktisk min idé, men det var jo de andre sin idé tross alt, og det var bare jeg modifiserte den til en måte det gikk an å få innvilget konsesjonen på, for sånn som de hadde drevet og prøvd med rettsapparat og sånt, det blir litt for tåpelig. Neida, la meg prøve å være gode venner og ikke holde rettsak, hold politi og uvesen vekke. Vi skal ikke ha noe politi og rettsaker inne i bildet, vi skal løse tingene selv. Så jeg sa, dette dere må jo bare slutte.
med det dere holder på med denne saksøkingen. Følg min plan, og sånn ble det. Så du kan si altså, uten meg, så hadde det ikke blitt noen ting av RFM, for da hadde de brukt sine håpløse, opprinnelige planer, og de hadde aldri fått konsesjon. Men selv om det var jeg som var årsaken til at det ble skrevet en fornuftig konsesjonssøknad, og du kan si altså de jeg kjente i Stavanger kommune og i Rogaland fylkeskommune fra min tid som kontorbud, det skader ikke det heller, men jeg vil ikke kalle det korrupsjon, men jeg vil si at det skader ikke å ha gode referanser. Du vet, åpningstalen på RFM, den ble jo holdt av Arne Rettedal, så jeg hadde godt forhold til Rettedal. Må tilstå det. Ikke tilstå. Jeg er stolt over det. Stolt av det. Men nå skal vi ikke snakke så mye om driften av RFM. Dere har jo hørt det. Det gikk kunk. Det var en svindel da, av disse herne tre personene. Og det var mange penger som var tapt av mange personer. Og kort tid etterpå så blir jeg oppsøkt av to kamerater, som jeg aldri i livet kommer til å si navnet på. Du får det ikke ut av meg, Knut. Jeg påroper meg den femte på vegne av de, for å si det sånn. Eller jeg, ja, det går ikke an å gjøre det. Altså, går det an å inkriminere andre? Det gjør vel strengt at ikke det engang det går inn. An å inkriminere seg selv, men du kan jo ikke inkriminere andre. Du kan blande inn andre. Så vidt jeg kan forstå bruken av ordet, men hva vet jeg om fremmedord? Mange på NRK-trollet heller ikke vet så mye om det. Jeg synes de bruker det helt på trynet mange ganger. Mange politikere, men også en del av programlederne, så liksom ikke helt har forstått hva tingene betyr. Altså, det er noen som tror at en bjørnetjeneste er en store tjeneste. Ja. Vet du at jeg er ferdig med å gå tom for kaffe, jeg? Det er jo ikke bra. Det er ikke bra. Jeg må ha kaffe. Tåler dere å se 2 sekunder av været? Eller, jeg kan ikke ha 2 sekunders innklipp av været. 10 sekunders innklipp av været, mens jeg fyller på kaffe. Ja, det var 5 sekunder, det. Ja, men passert 10 sekunder. Men nå har jeg også fått fullt kaffe i koppen, så nå kan vi fortsette. Nei, jeg savner den gamle kaffekoppen min. Denne her er jo så knyttliten. Ja. Vi har i hvert fall kommet frem til det, den tiden hvor disse svindlerne klarer å stoppe driften av radiostasjonen vår, RFM. Og noen har tapt mye penger. Noen har tapt mye annet enn penger. Og mange har tapt mye ære. Og ja, så det er en situasjon hvor det er så mange som sitter og er så forbannet og er så fukte, og ikke minst deg. Jeg har virkelig lyst til å gjøre et eller annet mot disse svinene. Men du vet, jeg vet jo det at uansett hva jeg gjør, så har jeg jo så godt motiv at jeg vil jo bare bli mistenkt med en gang. Så nei, kanskje det. Etter noen dager så kommer det 2 veldig gode kamerater av meg, så jeg har tapt en rimelig god slump med både penger og andre ting på det arbeidet de har nedlagt for RFM, uten å få noe særlig betalt for det. Det var vel helst det motsatt. Begge de to også var jo med oss og betalte for driften, fordi at det var et prosjekt vi hadde tro på. Og Knut, han drev jo salgsavdeling der, han.
Og den salgsavdelingen, den gikk med bra overskudd den. Så det skulle ikke vært så veldig, veldig mange månedene til på luft, og så hadde RFM gått med solid overskudd. For det var en veldig god stasjon. Men sånn skulle det jo ikke forbli da. Nei, da kommer altså to kamerater av meg og spør om jeg har lyst til å være med og ta en liten hevn. De beskriver hva de har lyst til å gjøre. Det er basert på, jeg tror til og med han hadde med seg en danske barnebok, tatt og lånt på Stavanger bibliotek. Den hette Sjovne, kjemiforsøk for børn. Og den inneholdt sånne, det forfatteren mente var helt ufarlige kjemiforsøk, sånn spøkeforsøk for barn, det kunne ikke gå galt. Og det stod der i forordet. Og jeg må si, det forordet, det er vel det jeg har lest ifra den boken. For jeg sa nei, jeg tør ikke være med på det, jeg tør ikke det fordi at jeg blir mistenkt med en gang. Jeg har verdens beste motiv, så jeg kan ikke være med på det. Vel, så ble det jo sånn da at jeg ble ikke med på det. Men de to kameratene mine, de hadde noe lyst til å gjennomføre spøken uansett. Ja, det var en spøk. Og jeg ønskte de lykke til. Om jeg noen gang fikk se en demonstrasjon på reaksjonen mellom kaliumpermanganat og glycerin, det... Jeg skal ikke si at jeg ikke kan ha sett det en gang, men jeg tror ikke det, for jeg pleier å huske sånne ting, og så jeg ble litt overrasket når jeg så videoen til Knut. Men i hvert fall... Nei, vi lekte jo litt med kaliumpermanganat. Jeg tror det var kaliumpermanganat vi lekte med i snøen. Er ikke det det samme som gjør at snøen blir så sinnssykt lilla? Vet du, sånn så foreldrene virkelig hater, og da ble det jo enda mer spennende å farge store deler av snøen lilla. Var ikke det kaliumpermanganat? Jeg mener det var det at du trengte vanvittig lite av det også. Men jeg kan bare huske feil, for det er jo så mange år siden. Og så glycerin, det kan jeg ikke huske at jeg har brukt til noen ting så helst. Jeg tror aldri jeg har hatt glycerin, jeg vet ikke hva jeg skulle brukt glycerin til. Aldri sier aldri altså, men jeg kan ikke huske det. Nei, når det gjelder pyroteknikk, det hadde jo jeg tilgang til så mye nitratfilm jeg ville omtrent. Du vet, på det var en nitratfilmlager i Filmteatret, så var det jo ikke bare de gamle historiske arkivopptagene som lå, men det lå en del spillefilmer som hadde strandet der, som var blitt sendt ut på markedet i et så stort antall kopier at det ble bare i Stavanger. En av de siste det skjedde med sånn i moderne tid var Reisen til julestjernen med Hanne Krogh på sikkerhetsfilm. Jeg vet ikke, den ligger sikker når i Filmteatret ender den. Kan jo kjøres i sal 1, for der er det jo faktisk kinomaskin for analog film. I den grusomme gamle salen. Nei, det er jo ikke en av å se film i den der gamle salen der. Ja, nå spurte jeg helt av. Må se om jeg kan komme tilbake igjen i tankene mine. I hvert fall. Det ble da... Så jeg avslo jo denne spøken, fordi at jeg hadde for godt alibi. Nå vet jeg, nå roter jeg, for dette her synes jeg er komplisert, men jeg vil ikke ta det om igjen. Jeg vil bare gjøre det helt riktig. Litt senere, så ble jeg invitert på en biltur. Nei, de samme to kameratene. Det var det ikke noe uvanlig med. Vi kjørte ofte biltråder samtidig. Mange turer uten at det var noe spesielt. Og det var ikke noe veldig spesielt denne gangen heller, bortsett fra vi parkerte på Sandnes.
for å fylle bensin på en Texaco-stasjon, så vidt jeg husker. Og mens den ene personen var inne og betalte, så var den andre personen vekke. Jeg antok at den var på toalettet og kom tilbake og sa at ja, nå var alt i orden. Så det var det. Dette begynner å bli litt fragmentert, jeg vet det. For dette er liksom, jeg må jo bare være så forsiktig at jeg ikke røper identiteten til noen av disse to kjekke kameratene mine. Det må de jo klare å gjøre selv i tilfelle. Det kommer ikke fra meg. Nei, det var litt av det som var saken da. Altså, jeg ble jo anmeldt for å ha forsøkt mordbrann. Det var blitt passert en brannbombe, stod der i anmeldelsen, i en postkasse hos Tor Jåsen på Sandnes. Og ifølge anmeldelsen så hadde dette begynt å ryke, og det hadde tatt fyr, og det hadde ført til mindre svimerker. Men det lå ikke med noen bilder. Så etter det jeg leste i den danske barneboken, for jeg visste jo hvem som hadde gjort dette, det var jo ingen tvil om. Så stod det jo at det var helt ufarlig, så jeg kan ikke forstå at det kunne være sant. Og det lå ikke med noen bilder, så jeg betvilte vel det bildet av det svimerket som de påstod at de hadde tatt. Jeg trodde det måtte bare være bløff. Men at det gjerne kunne ha blitt et litt sånn lilla merke. Hvis det er riktig at det er kaliumpermanganat og fargestoff, jeg må si, jeg burde gjerne google det, men det er det jo andre som gjør noe garantert. Nei, da sto aldri noen ting. Jeg fikk aldri noe beskjed om noe bilde. Men jeg ble altså anmeldt. Så tar jeg denne anmeldelsen ned til advokat Svandal, som fremdeles er definitivt på vår side. Selv om jeg synes han var litt sånn sløv på slutten som styreformann. Han burde oppdagt hva som var på gang, men jeg skal ikke klandre Svandal heller. Det er vel egentlig ingen andre enn denne trioen som lurte også en del av de medarbeiderne til å oppgi idealismen sin og bli jævler i stedet for. Men det var de der med tre. Tor Berge Jåsen, Bjørn Egeland og Bjørnar Berg. Det er jo de tre som planla hele svindelen mot RFM og gjennomførte den. Tre virkelig uhederlige mennesker. Godt hjulpet av en som jeg trodde at var idealist, men han lurte meg. En sette Geir Arne Selvær, som, ja, jeg trodde ikke han var så galen, men det var han altså. Men ja, ok, jeg skal tilbake til saken. Det er vanskelig å holde til saken og holde humør oppe når du snakker noe sånt. Men jeg ser jo det komiske i ditetid, og jeg gikk ned til Svandal med anmeldelsen. Så jeg svarte, fortell det først til Svandal sånn muntlig hva som har skjedd. Så begynner Svandal å le. Ja, det hadde han godt av, sier Svandal. Ja, sier jeg, men there's always a catch, sier jeg. Det er alltid en liten hake med alt. Jeg anmeldte, de tror det er meg. Og er det ikke det, sier han? Det trodde jeg også, Svandal. Du har jo så godt motiv. Ja, sier jeg, har godt motiv, men det er ikke meg. Men jeg vet hvem det er, sier jeg, men det kan ikke jeg si til deg, for da kan ikke du forsvare meg. Stopp, Svandal. Ikke spør om det en gang. Men jeg forstod, han forstod hvem. Neida, så Svandal gikk i retten og trodde vel egentlig at han skulle få frifunnet meg.
For det var så mye rart med den saken. Altså, de påstod at de hadde tatt bilder av store brannskader. Disse bildene klarte de aldri legge frem i retten. Til og med aktor reagerte på det. Svandal gjorde jo et stort nummer av det. Altså, de hevda da, forsvarsadvokaten, eller advokaten til Jorsen var det vel, han hevda at bildene nå befant seg av forsikringsselskapet, og de hadde ikke fått de tilbake, og da lurte jo litt aktor på, og jeg tror det var aktor som lurte på det, men Svandal også på om det ikke var mulig å lage mer enn et kopisett av bildene. Så de fikk ikke noe stor poeng på det. Men det som jeg ble felt på, det synes jeg er helt utrolig. Altså, de så vekk ifra alt det der pyrotekniske greiene, for det liksom... Det var ikke det jeg ble felt på. Altså, bevisene på at det hadde vært et svimerke, det ble aldri lagt frem. Jeg vil jo tro, siden du, Knut, har hørt at det eksisterer, og jeg aldri har snakket om det, så har jo du fått det ifra en annen kilde, og det sannsynlig gjør at sånne bilder eksisterer, men jeg har aldri sett dem, og de ble aldri lagt frem i retten. Det hele det ender jo med at jeg får en dom på altså mordbrann, forsøk på mordbrann. Hva ville du sagt? Plass mellom 3 og 5 eller 6 år kanskje, jeg vet ikke. Det er forsøk på mordbrann. 7 år. Spørs hvor godt forsøket på mordbrann er. Jeg ville sagt at forsøket på mordbrann er jo, skal ikke dømmes like hardt som mordbrann, men vi snakker i hvert fall om langt over 5 år. Vi snakker ikke om 3 måneder betinget fengsel, gjør vi det? For det var det jeg fikk. 3 måneder betinget fengsel for forsøket på mordbrann. Ja. Og så fikk jeg en bot. Så kom jeg etterpå. Du vet, hadde jeg bare hatt et alibi, så hadde det gjerne vært løselig dette her, men nei, jeg hadde ikke noe alibi. Jeg skal fortelle hvorfor jeg ikke hadde alibi, det er egentlig komisk. Det er komisk, men jeg er klar til å gå i gang med den når vi kom til langt nå. Jeg fikk ikke fortalt alt nå, jeg synes dette er veldig sånn. Jeg begynner å le av det, jeg er ikke tømt for mot, men jeg begynner å le av det, ikke det er litt absurd? Jeg tenker bare på galskapen i hele rettssaken, altså. Altså, hva slags dommer er det som dømmer noen til 3 måneder betinget fengsel for forsøk på mordbrann? 3 måneder betinget fengsel for forsøk på mordbrann? Altså, hvis han virkelig tror på det, så er jo det galskap. Men det å dømme noen for mordbrann, uansett hva slags straff du får, er jo galskap uansett om straffen blir liten. For det står jo dømt for forsøk på mordbrann. Nei, hva for ikke hadde alibi? Eller om dette helt har tenget sammen, jeg vet ikke. Jeg skal høre igjennom det, mens dere ser Knut sin pyrotekniske demonstrasjon. Så skal jeg høre igjennom det jeg har sagt, om det er noe som må rettes opp i. Og så skal jeg helt til slutt fortelle hvorfor jeg ikke hadde alibi. Snakk om galskap. Nei, her er Knut sin pyrotekniske demo enda en gang. Ved Santa Fe.
Altså, det var noen som hadde plassert en spøkesak. Jeg vet hva det var, fordi at jeg har fått hele historien. Jeg vet hvem som satt den der, det ville jeg aldri se. En spøkesak som lagde masse røyk. Det var kaliumpermanganat og glycerin i en plakke i postkassen. Det er noe som jeg ikke kan ha fyr. Det er noe som ikke kan ta fyr. Det skal vi snakke litt mer om i morgen.
Ja, det er en veldig bra video, Knut. Jeg synes du fortjener litt applaus for den. Jeg må jo si at jeg ble litt overrasket når jeg så den. Altså, om jeg har lest dette forordet, den barneboken fra Stavanger bibliotek, eller ei, om jeg bare fått det referert. Jeg er ikke sikker, men jeg mener ganske bestemt at jeg i hvert fall har sett coveret på boken. Som et sjovende kjemiforsøk for børn. Men du kan si i selve rettssaken så ble ikke det lagt noe særlig vekt på hva det var. Det var ikke det de fokuserte på i det hele tatt. Neida, de sa at pakken inneholdt en brennbar væske med en ukjent antennelsesmekanisme, og at de hadde nok beregnet for lite av den brennbare væsken til at det kunne lykkes, så det slukte av seg selv nok så raskt, og etterlot seg bare et lite brennemerke. Og det var det de da liksom hadde bilder av, men som var hos forsikringsselskapet, det er jo litt sånn... Det høres rart ut. Jeg visste jo på den tiden hva det var. Men det var jo ingen måte jeg kunne fortelle det på. Nei, for det ville jo vært det samme som å... Ja, du kan ikke si A uten å si B for å si det sånn. Ja, jeg vet ikke hvor jeg skal begynne. Eller fortsette. Jeg må vel si hva som de la vekt på. Det var et frankeringsavtrykk. Og du vet, frankeringsmaskiner, de setter jo sin signatur, sitt bumerke. Det er jo et nummer på en frankeringsmaskin som trykkes på hver eneste gang den frankeringsmaskinen blir brukt. Og utifra det nummeret så er det jo relativt lett å finne ut at det var frankeringsmaskinen til Benum. Det er greit, og jeg har fått mange kataloger fra Benum. Men det var jo, hva var det, Audiokompaniet? De som forhandlet ELA, i alle fall, som var vår leverandør, som hadde ikke så veldig mye med Benum å gjøre. Men de hadde jo alltid lyst at den skulle bruke deres utstyr også, men... Jeg synes at ELA sine miksere var best, så vi brukte ELA. Og da var det jo naturlig å handle alt gjennom deres forhandler, Madland, radio og TV, som jo var en av våre gode sponsorer. Men etter å ha lågen Benum, kom vel ut og flyttet et sted, vet du? Langt ifra usannsynlig. Og at hvem som helst kunne tatt en sånn Benum-konvolutt med seg, det er helt tilfelle. Det kunne vært gjort av hvem som helst. Fordi at kataloger fra forskjellige firmaer var jo ikke akkurat noe sånt som låste vekt. Og. De lå jo helt åpent. Så det var jo bare å forsyne seg for den som ville. Det ble ikke funnet mitt fingeravtrykk hverken på dette frankeringsstemplet eller på det grå papiret som pakken var pakket inn i, eller på innsiden av pakken eller noen som
noe som sted som helst. Spandal spurte om det ikke var fingeravtrykk. Jo, det var mange fingeravtrykk på pakken, men ingen av de var mine. Men det mente de at det måtte jo bare skyldes at det var mange som hadde tatt på konvolutten og at jeg hadde brukt handsker. Ja, sikkert brukt handsker når den konvolutten kom også, ikke sant? Tenkt på det fra første øyeblikk da kom en Benum-katalog. Hvis han var kommet til oss, for et Benum sender jo ut kataloger til ganske mange personer, og hvem som helst kan bestille en katalog fra Benum. Og da har du altså frankeringsavtrykket. Du kan si, logikken er at jeg, som har jobbet som kontorbud og brukt frankeringsmaskinen så mye, skulle funnet på og brukt et frankeringsavtrykk. Jeg hadde heller klippt av noen gamle frimerker og limt på det, for det er litt verre å spore. Men en frankeringsmaskin, den er sporbar, så jeg hadde jo aldri i livet vært i gåsøgne så dum, for det at de som utførte dette, de visste selvfølgelig ikke det. Hadde de visst det, så hadde de ikke gjort det. Da hadde de jo funnet på noe annet. Men du vet, jeg hadde jo litt vanskeligere for å tro at politiet drev og fabrikerte bevis. At det hadde tiltro til politiet, nei, men at det gikk så langt som å fabrikere bevis, det trodde jeg ikke den gangen. Men du vet det, før vi så Netflix-serien Making a Murderer, eller før vi begynte å høre Serial. This American Life, de har da i Serial avslørt at du vet, amerikanske politimenn, de må gå med sånne bodycams. Tar opp lyd og bilde hele veien. Og This American Life, de har nå avslørt at redigeringsutstyr for bodycam-opptak er standardutstyr på de fleste amerikanske politistasjoner, sånn at før opptakene blir lagret, så kan de redigere vekk uønskede hendelser, sånn at de ikke finnes på opptakene standardutstyr. This American Life, Serial sesong 3, kan bare anbefales. Forteller voldsomt mye om hvor godt rettssystemet har. Ja, for dette, Norge og USA er ikke så forskjellig. Det var nå det da. Så de fabrikerte et bevis, rett og slett. Dommen, den har jeg jo fortalt, den er jo helt absurd. Det ble på 3 måneder betinget fengsel og en bot. Den boten, når jeg fikk den, det var jo en god del tid senere. Så på den tiden så visste jo advokat Svandal absolutt alt. Vi tog nå med boten opp til han da, for å høre hvordan jeg skulle gjøre det, for jeg synes han var litt stor. Jeg må si, jeg husker ikke nøyaktig hvor stor, for det er så mange år siden han var. Betydelig, langt over en månedslønn for meg i alle fall, så var det sånn, mye penger. Du vet det, så var mye penger den gangen, ikke så mye penger nå lenger, men han lå rundt omkring 15 000 eller noe sånt, altså. Så det var en betydelig beløp, i hvert fall mer enn 30 000 i dag. Såpass inflasjon har det faktisk vært at de lønningene vi hadde den gangen for kinoen, som vi anser for å være veldig høye. I dag er jo det, jeg hadde ikke fått noen til å jobbe noen sted for en sånn lønn. Så mye bedre lønn har folk i dag. Ja, jeg må jo prøve å få avsluttet dette her, skal vi se. Altså, jeg gikk altså til Svandal med boten. Svandal visste alt om hvordan det forholdt seg, sier jeg. Jeg må jo nesten erklære meg som inhabil i denne saken, sier Svandal. Men der er en av sånne gåsøgne læreguttene mine. Han kommer til å bli en stor kjendisadvokat han i løpet av få år, sier han.
han kan alt om jys. Han har, jeg har lært han mye triks, sier Svarendal. Og han har gode kontakter. Du vet, en god advokat, han vet alt om jysen, men han må også ha gode kontakter. Så gå til han, sier han. Jeg trenger ikke si navnet her, da, men en del av dere vet jo hvem jeg snakker om, men jeg trenger jo ikke gjenta det. Så jeg går til hans kontor. Han er ikke kjendisadvokat på det tidspunktet da. Han er vel sånn relativt nystartet, faktisk. Relativt nystartet. Og jeg går opp og presenterer meg. Og vil begynne å fortelle om saken. Ja, du trenger ikke si noe, sier advokaten. For Svarendal har ringt. Jeg vet hele historien, bortsett fra, ja, han sa han visste litt, så han ikke ville si også, for det, på grunn av at han ikke ville at jeg skulle bli inhabil. Men det høres ut som en greie sak, sier han. Det er jo så mye feil som har blitt gjort her i denne her rettssaken her, at det er jo, grenser jo nesten til det tragikomiske, mente advokaten. Så bare gi meg alle papirene du, så tror ikke du hører noe mer. Så han fikk alle papirene. Og jeg gikk derifra, og jeg fikk heller aldri noe regning. Jeg tror det gikk på Svarendal sin kvote. Jeg har aldri betalt Svarendal. Så, og heller ikke denne her enn i dag kjendisadvokaten. Nei, han gjorde en god jobb. Han gjorde det, så det gikk veldig bra. Jeg skal med slutte med en liten RFM-jingle. Må jo nesten det. Må jo nesten det. Og så kan vi jo oppklare litt om dette om ordtaket, som jeg ikke helt fikk til i går. Hvordan var det nå? Det er bedre med 5 fisk i hånden enn 2 brød på taket. For da kommer bare fuglene og spiser opp brødene. Sånn var det skulle være. Ha en riktig god tirsdag. Hello, this is Tanita Tipton together with RFM. America's Rock and Roll FM. America's Rock and Roll FM. The station where rock and roll lives. Ja, når jeg sitter og redigerer dette, så oppdager jeg at det var jo en ting jeg har glemt helt å si. Det var hvorfor jeg ikke kunne si hvor jeg var på det tidspunktet hvor denne spøken ble plassert i postkassen. Jeg vil jo aldri noensinne avsløre identiteten til noen av dem. Det får dere gjøre selv. Men i hvert fall, det var 2 gode kamerater av meg, og vi kjørte ofte tur sammen. Og ja, det var en dag hvor vi kjørte til Sandnes. Og på en bensinstasjon, der stoppet for å fylle bensin. Og den ene gikk inn og betalte, og den andre trodde jeg hadde gått på toalettet. Han kom i hvert fall tilbake etter en liten stund og sa, ja, nå var alt i orden. Så jeg kunne jo ikke akkurat bruke som alibi at det, jeg satt i bilen på en Texaco-stasjon, bare noen få hundre meter ifra åstedet. Mens morosaken, spøkartiklen, ble plassert i postkassen, jeg kunne liksom ikke bruke det som alibi.
Nei. Vi må se på været. RFM Rock Stereo. With less talk and more rock. Air FM, the best rock station. Touch the sky. Ja, RFM ble en stor suksess. Han gikk vel som varmt hvetebrød i tørt gress. Er det bare å bøye seg i hatten og ta av seg støvet? Men husk at du skal ikke skue hunden på sjøen. Nei, her er bare været nydelig. Det er ikke noe annet å si enn om det. Jeg hørte snakk om at Knut skulle lage en demonstrasjonsfilm på hvordan en sånn pakke med noe sånt ustabilt som nitroglycerin, ofte på å si glycerin og kaliumpermanganat kan havne i en postkasse. Ja, det blir spennende å se. Det blir vel en rent teoretisk fremstilling det, da. Ja, for... Nei, ha en riktig god tirsdag alle sammen. Her er bare været nydelig nå.